Ja, det blir jo grisete dette her. Har vi noe regnporto før vi åpner brevet, tenker jeg. Nei, da får du bare søke dekning. Redd flest hele egg fra blenderen. Ollie starter blenderen om 45 sekunder. Tiden stopper hver gang du går ut av labben. Og fortsetter hver gang du går inn i labben. Du kan ikke ta på eggene, du kan ikke ta med blenderen ut av labben. Flest hele egg når tiden er ute vinner. Altså, redd flest hele egg. Tiden starter nå. Du kan ikke ta med blenderen ut av labben. Redd flest hele egg fra blenderen, og så blenderen 45 sekunder. Tiden stopper hver gang du går ut av labben. Redd flest egg. Tiden starter. Fortsetter hver gang du går inn i labben. Du kan ikke ta på egg! Sikama, shakamaka. Jeg kan ikke ta på eggene, men jeg kan ta på blenderen. Ikke sant? Ja. Nå har jeg med meg to løsninger inn. Ok. Nei, nei! Det må jeg holde deg her inne, da. Ja, det var ikke enda hvis... Nei! Ikke gå ned her, da. Det skjedde så fort. Ja. Jeg vil spørre deg først, Ingrid. Hvordan syns du taktikken med å få panikk fungerte? Jeg vet ikke hva som skjer. Nei. Du hadde ikke lov å ta på eggene, så du var jo egentlig ute. Du kunne spart deg alle de bestrebelsene etterpå, selvfølgelig. Du var ute med en gang, jo. Det er et godt poeng. Tok på eggene, null poeng. Da var det over. Det der minner meg om fødsler. Jo, men det er ikke så nøye, for det var ikke veldig mye hele egget igjen. Hvorfor minner det om fødsler? Det er bare det kaoset inni meg. Og jeg husker mens jeg fødte, tenkte jeg må bare komme meg ut i skogen, for det her fungerer så dårlig, og jeg har akkurat samme følelsen der. Velkommen til oss! Nora, du var mest redd for genseren. Ja, altså jeg fikk panikk når jeg så det der skjermen gå ned. Da tenkte jeg at her kommer det, her er sprut, holdt jeg på å si. Og skal si, så hadde jeg ikke på deg det ideelle utstyret for eggesøl. Nei, men hadde jeg visst at da blir det eggesøl, så hadde jeg jo tatt av meg, holdt jeg på å si. Vi har et wildcard igjen. Ja da, et geni sitter igjen. Vi har et geni igjen. Geniet som sitter på hjørnet der, på snippen. Wow. Sixpensen også. Han gikk jo ut all verdens tid. Kan klekke ut den mest geniale løsningen av alle. Ja, ja. Bare gjennomføre med bravur. Ja. Det ligger det rette for nå. Skal vi se på det? Ja, det skal vi se på, ja. Vi gjør det. Wow. Ikke ta blenderen ut av labben. Er jeg inne nå? Nei. Der starter den. Det var mye lettere enn jeg trodde det skulle være. Nei. Og knuses du det ene hele egget du hadde? Kan jeg være sånn å gjøre det igjen, men jeg hadde de planene. Jeg skal innrømme, det var ikke akkurat den løsningen jeg så for meg. Det var det ikke. Ikke da jeg sa geni, i hvert fall. Nei, og jeg hadde glemt hva jeg gjorde. Og ble utrolig skuffet av meg selv. Ja, du hadde glemt det da.